Alright, så, Hei og hjertelig velkommen tilbake til en ny video. I dag så er det lørdag. Jeg uh, må si godt nyttår. Det er i 2016. Det er utrolig kult, i hvert fall for min del. Uh, jeg har ikke vært en person som er helt kvalm til 2016, men uh, jeg får bare hoppe rett inn i det. Og så må vi tilbake med Among the Sleep. Det kommer selvfølgelig hver lørdag framover nå. Vi slutter egentlig, eller vi starter, etter chat. Fra at jeg har beslutta. Så tenker jeg egentlig at vi hopper rett inn i gamet. Og så tenker jeg at vi starter det. Ok, skal vi se dette tror jeg kan bli virkelig spennende. episode Også Jeg tror det. Ser jo her at døra er oppe nå. Oi! Shit! Wow! Han flyr jo, OK? Uh. Jeg håper virkelig at altså, vi drømmer nå, altså. Nå blir det drag... OK. Ikke så at jeg skal følge etter den, den bamsen bomse, der, da. OK, nå går senga òg, ja. OK. Å oh, yeah, da blir det roadtrip. Roadtrip rundt huset. Der detter jeg, ja. OK. OK, jeg må si krav bortover òg. Skal jeg Jeg skal faktisk bort OK, jeg skal det. OK? Uh for å kikke rundt hjørnet. Skal vi 'Bruk hu' og e'. Hvordan bruker jeg det, da? OK, jeg tror jeg delt hvordan jeg gjorde det her, men OK, det går fint. Um, shit, skal vi se, nå må jeg kanskje komme meg opp her. Kan jeg Der kan jeg vel tydeligvis ikke komme meg inn i. Nei Det kan jeg ikke jeg. Jeg hørte alle folkene som snakka. Skal vi se Er noe det uh, noen andre på passer? Skal vi se her Nå sa de at det var muskler Jo, men du må flytte den her. Vi må, gjøre. Vi må flytte den her. Det er jo sant. Vi må flytte den her Herregud, at ikke tenk på det først. Herregud. Altså, jeg er ikke en smart uh, jeg var ikke smart når jeg var liten, for å si sånn. Se her, da. Der, vet du. Der, vet du. Oh, day on oh, Å, herregud. No, den dråpen, hva er den døra der til? Et bad? Å Oh shit. Lukk igjen døra. Jeg tør ikke å gjøre noe annet. Oh! Det tror jeg også. Det det tror jeg også. Det ikke ikke her vi skal, ikke sant? Nei, okay. Vi skal ut igjen. Vi skal ut igjen. All right. Ah, shit. Ah, shit. Morsan? Mamma er ikke her. Kanskje hun er på soverommet sitt. Kanskje jo der. Dette her. OK Å, oh shit. Der åpna en dør Det var en dør som åpna seg. Det var en dør som åpnet seg Vi tar med ballen, vi tar med ballen. Vi tar med ballen. Yo, guys! Hallo, folkens. Hallo. <tryk> oh, DVD-er. TV-en DVD, yeah. DVD, står på. Oh shit. Vi er i trøbbel. Vi er i trøbbel. Hjertet dunker. Ting blir ødelagt. Alt det ransøkte her Det var i hvert fall ting som var vekk. da Her er en som ser ut som en kosebamse. Yo! Ah! Oh! Dæven! Oh, herregud, hvorfor, er jeg ble her? <laughs> hvorfor ble jeg skremt av dette? Hvorfor ble jeg skremt av Ok. Ok, vi kan ikke gå opp her. Uh, skal vi kjøre. vi må ta med oss en stol. Uh, det er som er som på... Kom igjen, da. Jeg skal ut, da. Jeg skal ut. I'm going to find my mama. Jeg skal finne mora mi. Ok Står de her, eller? Her er det bare Jeg tror ikke det, jeg tror bare de bare hengte opp ting. De er hengt opp, eller kanskje de er hengt opp før fra. Nam. Mamma mamma, mamma. Å, Herre Jesus. Å, Herre Jesus. Her er sprekkeveggene, til og med. Her er en kost. Jo, å, oh, herregud. Å, <laughs> oh, Herregud, oh, mm. jeg må virkelig bare Her, vet du. morsan God, Hva er det Hvorfor bor jeg så langt inn? da? Hvorfor har jeg så luksus? skal du Nå, vet du, så må jeg ha noe som sånn jeg kan jeg Skal se, Kan jeg dra deg helt ut sånn, og så kan jeg

Oi! Oh shit! Shit, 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 shit. OK, den bare åpna seg. Og synger han norskvis, så synger jeg om dere i norsk vis, og dere er

Og loading Ok, da, i alle fall der kommer vi i alle fall videre. Oh, herregud, vet du. det her er spennende, altså. Nå detter vi jo ned i hele pakka her. Rett til en magisk verden. Sånn. Rett til en magisk verden hvor vi har et hus sånn. Å, oh, vet du, jeg har fryktelig lyst å gå inn just her nå. Jeg har det. Jeg vet ikke hva som skjer. jeg vet ikke hva som, Hvorfor vi kom hit til hele pakka Der har vi i alle fall Teddy. Jo, du, du. <laughs> Det er veldig koselig at vi har med oss, i alle fall, men jeg tror jeg skal gå inn i huset. Nei, jeg, jeg, jeg er virkelig en Jeg virkelig urolig på hva samme heter de. Møte. Da tar jeg også avslutte episode to av Among us Sleep her, det er virkelig spennende. <laughs> det, jeg vet ikke helt om jeg kan kalle det et så, skikkelig sånn skremmende spill, egentlig. Altså det er, jo, det er jo et veldig skremmende spill, selvfølgelig. Jeg blir ikke så veldig skremt, egentlig. Jeg blir skremt av ting som ikke har vært skremt, f.eks. når blir men, øh, det blir lyn og sånn, men det er fordi det skjermer ganske høyt i øreproppen min. Da. Det det gjør det. Men jeg må si tusen hjertelig takk for at du så på episode to, jeg håper virkelig at du liker serien. her Jeg fikk ganske bra respons på forrige episode, så jeg ønsker å, å kommentere det samme som du har alltid gjort. Om du har lyst på mer eller ikke mer, eller hva du syns og kanskje det var det noe jeg glemte eller et eller annet Hvis du har spilt spillet før men da får du ha en riktig fin dag videre. Du får ikke gjemme på tommeloppknappen under videoen, det hadde vært superkult. Som du kunne gjort du får kommentere, som jeg sa, og så får du ta og abonnere, så får du ha en riktig god dag videre. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra.